I denne filmen så har jeg valgt å snakke om Kristina av Tunsberg. Kristina, hun ble født i 1234 i Bergen og døde i 1262 i Spania. Kristina var datter av kong Håkon Håkonsson og Margrethe Skulesdatter. Det ikke mye vi vet om Kristina og hennes liv. Det eneste vi har skilder om er hennes ekteskap med den spanske kongen Alfonso den 10.s bror Don Felipe. I Håkon Håkonssons saga står noe av det lille vi vet om Kristinas bryllup. I 1256 kom et reisefølge fra Spania til Norge. Disse hadde oppgave å spørre om Kristinas hånd i ekteskap, og året etter, i 1257, dro et skip ut fra Tønsbergfjorden på vei til Spania. I februar 1258 ble den norske prinsessen og Don Felipe mann og kone. Siden det ikke er så mye mer vi vet om Kristinas liv, har jeg i denne presentasjonen valgt å fokusere på hva grunnene var for dette ekteskapet. Hvorfor vil Alfonso ha en norsk prinsesse som svigerinne? For å forstå dette bedre, må vi først se på hvordan situasjonen var hjemme i Norge. Da borgerkrigen i Norge sluttet i 1217, ble Håkon Håkonsson valgt til konge, og 1200-tallet ble kalt Norges storhetstid, fordi Norges konge rådde over mer land enn før og siden. Administrasjonen ble bygd ut, og kulturen blomstret. Norge hadde mange ressurser og var på vei til å bli et veldig sterkt land. Alfonso kan derfor ønske seg dette ekteskapet for å få mer utenlandsk støtte, slik at hans krav på tittelen som tysk-romersk keiser ble sterkere enn den engelske kandidaten. Så hvorfor giftet Håkon bort datteren til en fremmed mann fra et land langt vekke? Den spanske kongen Alfonso den 10. Av Castilla og León ble betraktet som en av Spanias største middelalderkonger. Han ble også sett på som en veldig god kandidat av paven til å bli kronet som tysk-romersk keiser. Og siden Håkon den 4.s regjeringstid var preget av mindre konflikter med den katolske kirke, så han på ekteskapet som en måte å forbedre forholdet mellom kirken og Norge. Man kan uansett regne med at Håkons grunner for ekteskapet ble betraktet som politiske, både for å styrke sin egen posisjon som tysk-romerske avtaker, samt et bedre forhold til kirken, og for å forbedre Norges posisjon for internasjonale partnere og gode diplomatiske bånd. I og med at på denne tiden var Norge på det største og hadde sin storhetstid, og var derfor et land å regne med. Så til slutt, hvorfor godtok Kristina ekteskapet? På 1200-tallet hadde ikke kvinner mye de skulle sagt. Men Gulatingsloven fra 1260, som er den første nedskrevne loven vi har om ekteskap, har mest sannsynlig et mye eldre innhold, som sier at begge parter skal bli enige om ekteskap. Men dessverre for Kristina, så hadde kvinners meninger og følelser ingenting å si når det var snakk om allianser mellom kongehus. Kristina godtok derfor fordi hun ikke hadde noe å si, men også fordi det tilbudet hun fikk, selv om hun ble tvunget til å gifte seg, var mye bedre enn det mange andre kvinner på denne tiden fikk. Hun fikk tross alt lov å velge den av brødrene hun likte best. Og dette var en av de få betingelsene Håkon satt for sin datter. Her er kildene mine, og for å finne info generelt om sagaen har jeg brukt en PDF med tilbakeblikk på sagaen, og et dokument på It's Learning, en spansk saga. For info om Kristina og Tunsberg har jeg brukt Wikipedia. For å finne ut litt mer om Kristinas reise brukte jeg en PDF med en infoside fra Spania og Norge. For å finne info om Håkon Håkonsson, Håkon Håkonssons saga i Heimskringla og Norges storhetstid brukte jeg heimskringla.no og Wikipedia. Informasjon om ekteskapslover gjennom tidene fant jeg på en del av.